Kjære alle sammen, i dag jeg her på vegne av Arbeiderpartiet og LO, og jeg vil benytte anledningen til å sende en spesiell hilsen til alle de flotte damene og noen menn som går på jobb hver dag for at vi skal ha en tryggere hverdag. Jeg snakker selvsagt om alle i helsevesenet, der mange har strekt seg, ofte mer enn godt i dette året. Men jeg snakker ikke minst om de som ikke hadde tilsvarende heltestatus fra før. Dere vi ikke kunne klare oss uten da landet ellers stengte ned. Alle de som jobber i samfunnskritiske yrker, som sørger for at samfunnet fungerer også under pandemien. Og jeg snakker om damer. I snart et år så har damene i helsesektoren, varehandelen, renhold, lærere og barnehage- og barnevernsansatte stått i frontlinja i kampen mot pandemien. Vært de som har holdt jula i gang. Jeg håper at noen av de her i dag, fordi at de har jeg veldig lyst til å si tusen takk til. Er det noe denne krisen har vist oss, så er det at uten kvinnearbeid så stopper Norge. Og vi må minne om det på kvinnedagen, at disse kvinnene vi heier på nå, de som uunnværlige for å holde jula i gang, de jobber oftest i de dårligst betalte yrkene. De har ofte de mest krevende jobbene, både fysisk og psykisk. Mange jobber deltid. Årets 8. mars sak for Arbeiderpartiet er kampen for hele faste stillinger, pensjon fra første krone og en lønn å leve av for damene i de typiske kvinneyrkene. Koronakrisen har satt et forstørrelsesglass på dårlige vilkår i arbeidslivet, og utfordringene vi har kjent til lenge har blitt langt synligere. De damene her, de har gått på jobb, de har jobbet ekstra lange skift, under vanskelige kår, utsatt seg selv for smitte og fare for at vi andre skal være trygge. Folk har vist sin respekt i og takknemlighet ved å klappe fra balkonger. Politikere på høyresiden har kappet som å takke og rose. Men de damene her, de trenger mer enn klapp fra balkonger og takk i festtaler. De trenger hele faste stillinger, pensjon fra første krone, en lønn å leve av og et arbeidsmiljølov som gjør arbeidstida levelig. Arbeiderpartiet, de har og vil alltid kjempe deres kamp. Nå må det være disse damenes tur. Dere, det en grunnleggende forutsetning for likestilling. Vet du hva det Det økonomisk selvstendighet. Dessverre så det sånn at de typiske kvinnedominerte yrkene innen helsefag, varehandel, service og renhold, det preget av mye deltid, små stillingsbrøker, midlertidighet og innleie. Kort varighet på kontrakter og små stillingsbrøker, det gir utrygghet og det gir ufrihet. Du får ikke boliglån. Og det å etablere seg og starte et familieliv med barn settes ofte på vent, fordi man må jakte på ekstravakter. Man må være på alerten hele tiden. Alt for at de skal få dette her til å gå rundt. Om noen dager så skal vi inn i et nytt lønnsoppgjør, og da passer det å minne om akkurat dette her. At det i det organiserte arbeidslivet, der tariffavtalet gjelder, at lønnsforskjellene mellom kvinner og menn lavest. Husk det. I lønnsoppgjør etter lønnsoppgjør har LO løftet de lavest lønte, og dermed mange kvinner. I disse gruppene lav og likelønn to sider av samme sak, og LO har vedtatt at lav og likelønn skal prioriteres også i årets lønnsforhandlinger. Derfor et organisert arbeidsliv viktig, også for likestillingen. Vi vet dessverre at økonomiske kriser kan utnyttes av de som har mest penger, og den makten det gir til å ytterligere øke sin andel av kaka. Så vi snart skal starte gjenoppbyggingen av Norge etter pandemien på en måte som ikke øker de økonomiske forskjellene, ja, da vet vi veldig godt at den aller viktigste likestillingskampen akkurat nå, det å vinne det forbaska stortingsvalget til høsten. Alle landets arbeiderpartiordførere gikk til valg for heltidskultur, fordi å ha en lønn å leve av, det burde søren være en menneskerett. For akkurat det gir frihet. Det løftet kommer vi også til å gi nå foran i stortingsvalget, og vise politisk handlekraft og går til valg på å ta et krafttak mot deltid. Vi vil stramme inn de mulighetene både til å ansette folk midlertidig og det å gi og leie inn.
Vi kommer til å gi arbeidsgiver ansvaret for å bevise hvorfor det ikke er grunnlag for å benytte heltidsstillinger. Slik at dette ikke er en kamp for den enkelte som må stå alene, sånn som det er i dag. Med en Arbeiderpartiet-ledet av regjering, så vil vårt løfte være å gi disse damene det de fortjener. Kampen for hele faste stillinger, pensjon fra første krone og en lønn å leve av. Nå er det damenes tur. Gratulerer med dagen. Woo!